Da skal vi se på det samme eksemplet som vi har gjort før, det med blink-programmet. Så der jeg åpner Duino, jeg har gått inn på fil, eksempler, basic og blink. Og så har jeg lastet den sketsjen, eller den programkoden. Ruller jeg ned her, og så ser jeg at jeg har det samme programmet. Jeg har en pin mode, innebygde eh, lysdioden, jeg skal bruke et output. Wide loop og Så kan den slå seg av på og så videre. Nå skal jeg legge inn en liten feil mens jeg programmerer her. og legge inn en variabel. Så jeg går på void Setup og skriver Int Tid Er lik null og en semikolon. Da er altså en eh, variabel av typen integer, som heter tid, som har verdien null. Og Så går jeg bare ned koden her, og så endrer jeg den til tid og tid. Det som er nå at Hvis jeg nå sjekker koden, om den er i orden Trykker på 'verify', så får jeg en feilmelding. Den sier 'tid was not declared in this scope'. Han prøver å bruke en variabel som heter tid, men jeg kan ikke finne den. Og så Hvis vi tenker tilbake til eksempelet fra variabel-videoen, Så kan vi tenke oss at void setup funksjonen som går helt ned hit, er kjøkkenet, mens void loop er stua. Og Her er det da tid deklarert i kjøkkenet, og da er den bare synlig inne i kjøkkenet. Den kan ikke brukes i stua. Da løser jeg ganske enkelt ved å klippe den ut fra kjøkkenet. Og så går jeg utenfor huset. Så er jeg er ikke inne i noen funksjoner. Og så legger jeg inn variabelen på nytt igjen. Hvis jeg nå sjekker, så får jeg ingen feilmeldinger. Da kan jeg kjøre koden. Og nå fremstår det som om lysstolen lyser permanent. Og det er fordi at når jeg nå kommer inn i loopen her, så setter jeg en 'delayed tid', og tid er null. Så altså er det null millisekunder på, og så går den til av, og så er det null millisekunder av. Så den er, Det går så fort at han klarer ikke å, å vise det. Eh, hvis jeg nå går inn her og så endrer jeg den, og så sier jeg at den skal være 500. Og så laster jeg den opp på nytt igjen. Da er den et halvt sekund på og et halvt sekund av. Nå kan jeg se det på Arduinoen min. Og Dette er en av fordelene med å bruke variabler. For nå endrer jeg bare her oppe én gang. Og så blir den endra to ganger inni selve programmet. Og dette er jo et lite program. I stedet større program så vil en sånn variabel brukes mange ganger. Og du sparer mye tid. I tillegg, legg vekt til på at jeg har kalt min variabel 'tid'. Så er det lett å se når jeg kommer inn i eh, programmet, at delay-tid, så vet jeg hva er det er han faktisk endrer. Nå skal jeg utvide programmet litt. Grann. Så nå har jeg en integrar, og nå skal jeg ha forskjellig tid av. Og annen tid på. Så da skriver vi tid på, um, og det går ikke. Jeg òg vil ikke godta, så da må jeg skrive, skrive tid on. Legg merke til en stor O for å skille mellom de to ordene. Og så int uh, tid off. Eller kanskje jeg skulle skrevet time on og time off, for å være litt mer sånn systematisk. Uh, og så legger jeg inn 1000 her nå på tid off. Så går jeg inn i kodene her nå Tid på, on, og tid off. Viktig å passe på med en liten stor bokstav. Eh, nå vil jeg få en ny feilmelding. Det er fordi at jeg ikke har satt inn et semikolon bak 1000 her. Så dette viser jeg bare for å vise dere, og se at han expected, eller before void. Og Her er Void, linje, og så markerer han linja. Og. Det betyr det at det her oppe mangler et semikolon. Og han overser hele den kommentarlinja her oppe. Dette løser ganske enkelt bare med å legge inn en semikolon. Sjekk koden på nytt igjen. Går gjennom og verifiserer. Da har jeg altså brukt to forskjellige variabler, og jeg har brukt Integr.